Blinde er nå på 50-100. Godt opp altså. Det er kast fram til Petter Northug med Pocket S. Byr ut her Northug. 275. De grønne chipsene er verdt 25. De svarte er verdt 100. De lilla er verdt 500. De grå 1000. Og så de lyseblå 5000. Narvesen syner med 6-7 suited i spar. Det samme gjør Olavsrud i Storeblind med knekt 9 suited, også han i spar. Og se på den floppen, Henrik. Her er det en bit for alle sammen. Narvesen med flush draw og altså straight flush draw. Olavsrud med høyere flush draw, også åpent straight draw i tillegg. Og Northug da med 2S som fortsatt er den beste hånden her. Selv om han har best hånd for øyeblikket, ser vi altså at Olavsrud er favoritten til å vinne potten. Og det er Olavsrud som slår om til 1300. Ja, Northug sjekket altså etter å ha høynet før flopp. Så blir Narvesen 500 og Olavsrud til 1300. Northug går over her igjen, går til 3000. Og se på Narvesen. Ja, selv om han vet at han har mange muligheter uansett hvilken hånden han skal møte her, så er det mye, begynner å bli mye penger i potten også. Det er jo nesten aldri dårlig shape her, men når han møter knekning i spar og 2S, så er veldig mange av vinnerkortene hans borte. Det var kun en 4 og en 9 som ville gjøre at han får best hånd. Det er klart, skulle han treffe spar 9, så ville han jo av det vi kaller nøts, altså den beste oppnåelige hånda. Velger å syne Narvesen, det gjør også Olavsrud med sitt straight og flush drag. Ja, og potten er altså på nesten 10 000 her. Kløver 9 på turn. Olavsrud sjekker, treffer et 9 par. Northug sjekker til Narvesen som sitter med straighten. Ja, altså tredje beste mulig hånda her, og sånn action har gått, så er det vel vanskelig at noen skal ha en slott her. Så jeg regner med at vi vil se et syn i en så stor, et bud i en så stor pott. Knekt 7 slår Narvesen. Dameknekt slår Narvesen. Han byr ut 8000. Til Thomas Olavsrud. Dette er nesten halve stacken til Olavsrud som spiller på 16.800 i chips. Og et syn er vel ikke noe alternativ for Olavsrud her, Henrik? Nei, her må han nok enten gå med hele stacken eller kaste seg. Da vet han jo også at han får mest sannsynlig syn fra Narvesen. Og ja, det er fremdeles tidlig i turneringen. Blindene er altså bare på 50-100. Og det er god tid fremdeles, og det vet selvfølgelig en rutinert spiller som Thomas Olavsrud. Kaster knekt 9, det samme gjør Petter Northug. Kaster pocket S her, Henrik, det er imponerende. Ja, et veldig godt kast av Northug. Og Narvesen viser opp sin straight, noe som jeg regner med gjør at begge føler seg litt fornøyd med kastene sine.